8. En igen. Nej, åh. Fuck det här då. Jag tog inte ny. Ja, för fan, la oss gå. Jag må köpa kläder på butiken. Det var det, ja. Var det, var det du? Jag driver och stjäl med mig motorcykel. Du är helt säkert långt undan, nej. Det är jag fullt klar över. Och han är idiot. Det första han skiter på motorcykeln är fan mig i däcket. Jävla tjuk snus. Ah, ah, din bitch, jag vill ha motorcykeln din. Kom hit. Hore. Jag inspekter det kan min och... Jag drapp 100 stycken för att stjäla motorcykel, till slut så får jag det fan. Jag är med butiken då. Ja, du kunde ju heller komma och hämta mig då. Steelport is all mine. Jag var rätt av butiken, nej. Okej, jag har en, du, en del snut efter mig. Så jag blir att tränga hjälp. Jaha. Ja, jag har sån 2 politistationer efter mig. Vad är du än då? Okej, jag är borta, jag ser inte mig själv. Jag kör på en motorcykel, men jag ser inte mig själv. Jag ser bara mot som kör av sig själv. Också. Helt seriöst. Jag tror dig. Ja, kom hit. Jag vill se om du ser mig. Oj, jag har... Okej, kartan blev borta hos mig också. Kartan är borta. Hey. Jag vet inte. Bil på sånt. Jag har ingen aning hur jag kör. Du kör fel väg. Där var jag tillbaka. Där kraschade jag med bilen. Där var plötsligt i snutbilen igen. What the fuck? Jävla bugga, fett shit. Jag ska prova att hämta dig. What the fuck? Jag har aliens hette mig. What the fuck is this? Ja, det är helt normalt. Håll käften på den. Där är det du. Jag har fett alienbilar åt med mig här. Hej, hej. Jag ska prova att ta en av dig. Se om jag kan sätta mig. Det är åtta. Ja! Jag har en alienbil! En jävla rasshåll. Det har tutt då? Ja. Åh, lol! Jag bara flyttar alien ut av bilen och satt mig in istället. Kul. Så har du köpt en klär? Ja. Jag kommer igen då. Och nu har vi aliens efter oss så. Och jag har så att säga 3 stjärnor med snut. Jag har ingen stjärna. Jag har... Det är inte stjärnor, det är de röda sträckarna. Jag har 2,5 av dem. Jag trodde det var hälsa, oj. Ja, då. Och det här man kunde... Ja. Då börjar vi köpa 3. Det här är inte hälsa. Var det hälsa då? Och där nere då med vapen, då. Det ser seriöst ut som John Travolta. Jag vet inte, jag är färdig, då ser jag inte ut som John Travolta. Det ser jag. Sån och... Där, bältet ska alltid vara svart. Shoes, bitch! Yes! Ikke skater, ikke høyhæle. Dad shoes. Flower power. Fuck, jag gav dem för flower power, what the fuck? Everest. Någon. Jag kan köpa en tangotruse. Okay, upper body, lower body, piercings. Ta den bilen här, tack. Hä? Köpte du bil? Nej, jag är bara en utbildning som tar i slut på det. Okej, så... Åh, vänt. Jag kan köpa något till upper body och nu så har jag pengar. Kan jag bara markera ut en ett uppdrag vi ska ta i? Det bör du ju parkera ut för här så kan vi färdigt i lag.
Jag är just förbi. Du har ju en bil där själv. Vänta. Jag vet inte vad. Det är samma. Jag kör lite cirkel. Hvorfor kunne de ikke bare kategorisert det etter kjønn, liksom? Jeg må gå gjennom masse kjerringkleder for å finne noe bra. Det hadde faktisk ikke vært så dumt, nei. Ja, det ser du, jeg kommer bra i dag, ja. Kanskje det finnes modus for det? Ja, det håper jeg det gjør, og jeg håper ikke man trenger å endre på noe sånn at det blir fett og hele spillet blir Mongo. Mer Mongo enn det allerede er. Hæ? Mer Mongo enn det allerede er. Ja. Om det går. Noe av de her kledene vet jeg ikke om jeg er til mannfolk eller til kvinnfolk. Helt seriøst. Ta liv av han, nei. Voilà! Oh shit. Tror jag fick pulken efter oss. Är du klar snart? Mm. Vad så lång tid du brukar? Ja, jag måste ju ha duden till att se bra ut. What the f... Noen skjøt meg, men de jævla rasshold! Det tar enda lengre tid, da. Oi, det var ikke klar med meg. Jeg er nå på deg en genser nå. Trynet ditt er pikslott. Hæ? Trynet ditt er pikslott. Eller du er en piksel. Nei, hun har minst ord på brystet. Kuken din er en piksel. Hehehehe. Fann hvor gøy de her bilerne er. Jeg kan ikke skyte. Jeg kan ikke skyte av de. Du, skal vi færre å upgrade våpenene, kanskje? Nei, det er noe som gjør et oppdrag. Ja. Jeg kan kjøpe bil der. Kunne. Nei, det er et oppdrag. Bram, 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 bram. Vi tar bom. Bram, bram, bram. Jeg hører på den reggae-radioen. Det er fett artig. Det der er ikke oppdrag. Ja, nei, jeg trodde det var noe annet. Det er det vi skal gjøre. Det er det. Hva er den T-ne? Er vi ferdige med den fett-challengen? Ja, vi er ferdige med den jævla fett-challengen. Det ser jeg. Fetelig. Oppdrag, oppdrag, oppdrag. Ja, vi burde kanskje begynne å gjøre sånn her. Tank Mayhem. Det er awesome. Hvor er oppdraget henne, da? Tower. Climb Tower. Hva er det for noe? Jeg vet ikke sikkert. Vet. Quest. Det er der du skal gå inn for å finne det vi skal gjøre. Det er de blåe. Er det det Activity? Nei, det er ikke Quest. Ok, jeg har funnet noe som jeg tror vi skal dra til. Shut the hell up, jeg fant en quest. Ok. Du må tappe og så gå inn i quests for å finne ting å gjøre. Ikke de jævla dritt-challengerne som er rundt. Aha. Skulle du sett på? Ja. Au. Da var det. Vent da. Ja. Ser du, det var en kickstart. Jeg fikk det ikke med meg. Ok, jeg skal vise deg igjen. Ser du det her? Ja. Så gjør du sånn. Ok. Hold space, slapp space og trykk på dobbelt samtidig. Ja. Så skjer det. Hjelp deg en god del på race. Ja, jævla! Åh! Og så blokkerer hun meg. Nå fikk jeg lyst til å drepe henne. Tror jeg et mannfolk. Nei. Det var et kvinnfolk. Det er bare kvinnfolk som kjører sånn. Ok. Nå hoppet du ut. Det var invigorating. Var ikke hit vi skulle? Å herregud, kan du skyte meg nå igjen? Jævla snut!
skal ha en bil med deg, din jævla kødd. Å, herregud, jeg kan ikke gjøre noe på grunn av at snuten er etter meg. Ja, men da går vi inn i... Følg etter meg. Kom hit, da. Da støkker jeg ifra snuten. Kom inn her, så mister vi snuten. Hvor? Jeg kommer. Jeg må bare snu. Hvor? Her jeg står. Går til bilen. Hvorfor gikk alarmen? Skal jeg inn dit med våpen? Vanligvis fungerer det i... Jeg kom inn hit med våpen i handen, og derfor gikk alarmen. Jeg kan kjøpe bil. Aliens? Hæ? Aliens. Hvor i helvete skal jeg... Saints rule! Oi, aliens er sur på meg tydeligvis. Ok, la oss bare drepe masse fett shit her, ok? Ok. Jeg er fett lei av det, jeg er alien og snut og alt det der. Fuck this shit. Sånn, er vi ferdig med alle snutjævlene? Kan jeg oppgrøde bilen og bli ferdig med det nå? Nei, kommer flere. Oi, du skal ha passet deg. Åja, jeg skulle ha passet meg. Jeg spenner han i trynet med begge føttene. Hvis det gjelder at du får se ned purken da. Må vel bare stekke av ifra de. Ah, det er en alien opp med meg. Hvor er du der? Åja, jeg måtte kjøpe en bil for å få han til en rimjobb. Nei. Du kan ikke ta den inn på grunn av at vi har purket oss. Hørte du hva jeg sa? Åja, jeg har vel en sykkel der inne. Ja, men den porten går jo ikke opp. Fungerte det nå? Nei. Hvorfor blinker bilen hele tiden? Blinker han? Jeg ser ikke at han blinker. Han blinker til venstre. Ja, sånn. Det irriterer jeg av meg. Hvorfor gjør han det? Hvordan slutter han? Okay, fuck it, la oss det her. Hvordan skyter jeg seg for sykkel? Vet du hva? Nei. Jeg er fett lei. Vi tar en primary quest. Var det ikke det vi gjorde? Konfirma du? Ja. Ok. Takk. Det er det. Så nå gjør vi en main quest, faktisk. Ja, det trodde vi var på. Nei, vi var ikke det. Det var en side quest. Aha. Det er derfor bare oppgrader rimjobb, få deg en rimjobb også. Hei, purken ble borte, så nå kan jeg faktisk gjøre det, ja. Åh, men siden han er borte, så kan ikke jeg gå inn dit til siden. Fuck, kommer du etter? Skal du sette på, eller skal du gå etter? Åh, oh, det er skikkelig. Det er jo så sakte de kjører. Hva er din proximity-meter for å se om du kommer nærmere til klusteren, eller farther away? Au, dammit! Vi må kjøre i dette området, eller? Ja, vi ser at det er en straight cluster. Ok, vi må kjøre den veien tidligvis. Distansen min blir mindre. Ja, det er ferdig vei. Her er en plass. Nei, jeg går imot den, tror jeg. Hva i helvete? Ah, sånn. Kanskje her inne? Nei, det var motsatt vei bak meg. Jeg fant den. Ja, så... Det er ganske lett å se, ja.